Slå opp på side 352 i boka, og dem av dere som ikke har 352 i boka, eller kompanien med dere, så har jeg delt ut et ark, så skriver dere på arket. Så skriver sammen nå, men dem som har kompendiet, del 2, slå opp på side 352, så skriver dere rett inn. For nå gjør vi det her. Så nå har vi altså konfidensintervall for mye, og det vi har her, hvis du ser på den her, det her er altså 95% konfintervall. Konf. Int. Hvorfor det? Er dere som ser hvorfor er det 95? Og hva er alfaen her? Den er 5. Det betyr at 1 minus alfa er 95. Så alfaen det er da det lille tallet, som ofte er 5% eller 1%. Det betyr at hvis det er 1%, så har vi 99% sikre for innenfor. Er alfaen lik 5, eller 0,005, så har vi 95% innenfor. Så det er bare hvor streng vi vil være. Og når det gjelder medisin, så er folk veldig streng. Så det er kanskje 95% ikke strengt nok, det burde kanskje vært 99%. Du kan aldri være 100% sikker, eller det er du bare hvis du har hele intervallet. Men det sier oss jo ingenting. Ok, så sier vi her asymptotisk. Det gjelder for store n. Så den her gjelder typisk for, så skriver vi her, når vi har antall forsøk som er større enn, i dette tilfellet, større enn tilnærmet lik, det er tommelfingerregel bare, ca. 30. Så det er det vi mener med asymptotisk, at vi har tilstrekkelig antall forsøk, og tilstrekkelig antall kommer an på situasjonen, men en tommelfingerregel er 30, noen opererer med 50. Så det er litt forskjellig, men vi er typisk innenfor, for hvor mange har vi? Hva er våren i vårt tilfelle med medisin? Hvor mange forsøk har vi i medisinsammenheng? 100. Vi hadde 100 pasienter. Så vi er innenfor. Exakt, det gjelder for alle N. For alle N. Det betyr også dem som er små. Så da behøver vi ikke, kan vi ha mindre enn 100, eller mer enn 100. Men det gjelder også for dem som er små. Exakt, men jeg mener det gjelder for alle n, også små n. Så dem som vil kan gjerne skrive det. Også små n. Så det eksakte der, det gjelder for alle n, også dem som er små, også dem som er under 100, også dem som er under 30, gjelder den eksakte for. Asymptotisk konfidensintervall gjelder for store n. Store n, typisk. Typisk n er større enn lik ca. 30. Teori. Så gjelder egentlig når n går mot uendelig, men det er bare sånn teoretisk greie. Det var asymptotisk. Exakt. Exakt, konfint. Gjelder for alle n. Gjelder for alle n. Også små n. Også små n. Kommentar. Og den kommentaren her kan dere skrive helt nederst på siden, for akkurat det tror dere ikke får plass til. Helt nederst på arket. Får dere plass, bare en kort linje helt nederst. 18 med sidetallet 352. Da spør jeg dere. Hva tror dere som skjer med intervallet når
det när n blir stor här nu. Vad tror du att det sker med det exakta asymptotiska intervallet när n blir stor? Tror du att de intervallerna blir ganska lik eller tror du att de blir mer och mer ulik när n blir stor? Vad tror du? En gång till frågeställningen. När n blir stor, för att det är ju skillnad på det här som är tillnärmat då. Tillnärmat intervall, för det förutsätter att egentligen att vi har väldigt stora n. Typiskt över 30 då, okej, okay? Det är inte är stort nog, men det är fortsatt en liten tillnärmelse. Men det här är på något sätt exakt i den förstånd att det också gäller för små n. Så den gäller överallt, gäller alltid. Gäller alltid. Oavhängigt av den. Men när n blir stor här nu, vad tror du dessa två här blir likare och likare? Eller tror du de blir mer och mer forskjellig når Nilsen blir stor og vi gjør flere og flere forsøk? Yes! Fantastisk bra! Der sa han to ting som var helt rett. Når n blir stor, og dette var ekstremt viktig. Når n blir stor, så ser du at da blir dette her likere og likere. La oss se på dette her, på det konkrete eksempelet. Her nå. Det er ikke helt viktig å høre nå, men ok. Da ser vi at hvis n er stor, så ser vi at her har vi n lik, vi har fortsatt n lik 100 her. Det har vi her nå, men vi har også n lik 100 her nå. Så vi har n lik 100 på begge to, selv om det ene er en tilnærmelse, og det andre er eksakt. Så sier vi det at, ok, den der, den er 0,88, det er tilnærmet. Her er tilnærmet. Og det skal da sammenlignes med den verdien der, som er faktisk da 0, la oss si 82 da. Så det er litt forskjell. Da tar vi neste. Da tar vi tilnærmet, som er 0,90. Ja, den eksakte er faktisk 0,94. Så det er litt forskjell. Men når n blir enda større, har vi tatt 1000 pasienter, så er disse der blitt likere og likere. Når n er stor, så blir det eksakte og det asymptotiske intervallet likere og likere. Kommentar igjen. Når n antall forsøk, vi har 100 her, 100 pasienter. Når n blir stor, så blir det eksakte og det asymptotiske konfidensintervallet likere og likere, og hadde vi tatt 1000 pasienter i stedet for 100, så har disse to tallene her blitt mye likere. Det var kommentar igjen. Jeg er nødt til å huske den andre kommentaren han sa. Når n blir stor, la oss se på det. Når n blir stor, så ser vi på dette her nå. Når n blir stor, blir da det konfidensintervallet her større når n veks? Eller blir konfidensintervallet mindre når n blir større? Se hvordan n skalerer. Når n blir stor og n blir større og større, la oss si at ja, vi tar ikke 100 pasienter, vi tar 200 pasienter. Nei, vi tar 500 pasienter. Nei, vi tar 800 pasienter og tester på dem. Blir da sikkerheten, altså det intervallet som vi vet at den sanne myen ligger innenfor, blir det et større intervall når n veks, eller blir det et mindre intervall når n veks? Yes! Du kan se det matematisk, for vi deler på kvadratrotet av n. Da ser du at det blir mindre og mindre og mindre.
når n blir stor. Helt rett. For da tar vi gjennomsnittsverdien der nå, som var 0,8867, var det ikke det? Minus et pittelite tal når n blir stor. Og så blir det her nå, det her blir jo negativt da, den der kvartilen her så blir negativt, slik at det blir pluss da, der nå. Men når, da får vi 0,8967 pluss et lite tal. Men det lille tallet blir veldig lite når n blir stor. Så det helt rett. Når n går mot uendelig, altså n lik stor, så blir konfint, oi sann, konfint, mindre og mindre. Stemmer det med intuisjonen deres? Hvis vi hadde gjort, la oss si da, helt ekstreme tall, 2000 tester, 3000 pasienter, da har vi blitt mer og mer sikre. Kjøper dere den? At jo flere pasienter vi tester medisin på, jo sikrere blir vi på å finne og nærme oss den sanne myen, effekten på medisin. Som ligger cirka på 0,8867, var det ikke det, et eller annet sted der. Så da blir intervallet, konfidensintervallet, blir mindre og mindre, for vi blir sikrere og sikrere på at der ligger det innenfor. Jo flere forsøk vi gjør. Stemmer det med deres intuisjon? Stemmer det med deres magefølelse? At jo flere eksperiment vi gjør, jo sikrere blir vi. Konklusjon? Jo flere eksperiment vi gjør, jo sikrere blir vi på å nærme oss den sanne myen. Jo sikrere blir vi at vi nærmer oss den sanne myen. Det er konklusjonen. Og det her er faktisk viktig da, at konfidensintervallet såkalt skalerer som 1 over m. La oss bare skrive det som en kommentar her helt på slutten av timen, for det er viktig terminologi som dere kommer til å få bruk for senere i livet, nemlig at sikkerheten eller konfidensintervallet skalerer som 1 over m, og det ser vi her. Vi ser det her. Og vi ser det her, og vi ser det her. Konfint for my skalerer, heter det. Sånn. Også lower bound går sånn, skriver vi bare en tilsvarende bølge. 1 over kvadratrot av n. Og klart, hvis n blir stor, så deler det på et kjempestort tall. Og deler på et kjempestort tall blir et lite tall. La meg bare ta det helt avslutningsvis. Hvis vi tar 1 delt på et kjempestort tall, dette er altså 1 delt på 334.000, for det blir jo et lite tall. Så hvis n er stor, for eksempel da her nå, så er dette 1 over kvadratrot av 100. Det er samme som 1 over 10, som er 0,1. Og så en ting til. Om jeg hadde tatt 100.000 i stedet for, skal vi prøve, da blir det 0,1, så tar vi 100.000. La oss si at vi har tatt 100.000 pasienter, det er ekstreme tallene, men bare la oss se hva som skjer. Da blir 1 på kvadratrot av 100.000. Det er samme som 1 over kvadratrot av, ta 1. Nei, jeg vil ta 10.000 i, for det er bedre. Jeg skal forklare hvorfor snart. 10.000. Det er 10 i fjerde. Er dere som vet hva kvadratrot av 10 i fjerde?
100. Det er helt rett. For det er det samme som 1 over 10 i fjerde, opphøyd i en halv. Hva er 4 ganger 2? 4 ganger en halv? Jo, det er 2. Så det er 1 over 10 i andre. Ja, 10 i andre, hva er det? Jo, det er 1 over 100. Og det er 0,01. Så hadde vi prøvd det på 10 000 pasienter, så har den der faktoren da blitt 0,01. Enda mindre enn det vi hadde i sted. Så jo flere pasienter vi gjør, jo flere forsøk vi gjør, jo sikrere blir vi på at vi nærmer oss den sanne myen. Som ligger et sted på 0,8867 et eller annet sted. Men vi blir sikrere og sikrere på at vi begynner å nærme oss den, jo flere forsøk vi tar. Pause.